waiting for the summer to arrive with new stars and new blessings. We've been waiting some time, it's been a while. You can see it on their faces, all getting darker. I'm not being racist, getting close when no one knows. The summer goes highs and lows, makes us feel alive. Come on me and I'll show you a fairy tale. Can't you see how wonderful life it is? Summertime. So we're here in San Francisco. 1 year. Just randomly taking a beer, drinking a beer, and then we met up with two crazy cool Japanese guy. And who we got here? Taisei. And Yosuke. And we're going to a nightclub, and this is the most random thing ever, but it felt like destiny, so we're going to Tokyo next year. Da plutselig turister på plass, så det gikk rett 2 dager før vi klarte å filme noe sånn spesielt. Så de første 2 dager gikk med på å få i seg litt mat, leie noen skuter og bli kjent med byen, så har jeg fått filmet jævlig lite mens vi har vært der. Men nå skal vi se om vi får på litt filming fremover. Så for dere som er interessert i å se litt, så er det Chinatown nede i Jokergata her. Så nå er det 2 turister på tur som snart skal til Golden Gate Bridge. Så tenker jeg vi kjører en liten oppdatering fra der. Da er turistene på plass på Golden Gate Bridge. Og hva synes du om utsikten so far, Daniel? Det ser jo, er bra utsikt. Det er litt kjipt at det er tåke. Det er det eneste. Ja. Det ser jo liksom, tåke, ja. Ser bra. Du ser jo fortsatt brua, så jeg tenker det blir litt sånn eksotisk i tillegg. Med litt sånn klassisk San Francisco-tåke. Skal vi se da. Det eneste vi endte opp med var å finne litt tåke og en slags sånn der villbikkjer, rev eller coyote eller et eller annet sånn joker-greie. Jeg tror ikke vi skal gå for nære, for han er glaufse fælt, denne jæveren her. Så vi rakk å få et par bilder og noen fine greier klipp, så da tenker jeg vi bare sveiper videre til neste destinasjon, som er Los Angeles. Så ses vi på veien. Plutselig en ny dag, og nå er vi her i LA på Venice Beach. Og Daniel og jeg leide oss bare et par sykler, kruser nedover her, og så ser vi hva som skjer. Det er 27 grader i lufta og ganske deilig vær, så spørs om jeg burde ha tatt med meg solkrem. Så får vi se hva vi ender opp med å gjøre her. Vi har gått videre til Hollywood Hills og tusler nedover Walk of Fame her nå. Skal vi se om vi møter på noen kjentfolk. Med Joker. Dave, ja. Eneste jeg har hørt om hittil er
Usher og Pitbull. Ja. Så vi ser om vi møter på noen andre jokerfolk mens vi tusler nedover her. Bortsett fra det det ikke så mye å oppdatere om. Så tenker jeg vi bare sjekker inn neste gang vi gjør noe artig. Plata o plomo. Da var vi akkurat ferdig med en liten tur til Mexico og Tijuana. Vi kom oss helskinnet gjennom grensesjekkinga. Stod klare med gønnera og var litt smånervøse albumsinger som gikk gjennom der, men det gikk helt fint, og vi hadde en topptur til Tijuana med vår guide Javier, som tok oss med gjennom hele Tijuana. Var det Javier? Og, jeg tror det var Javier. Og det ble Mexicanas tacos, tequilas og litt lokale beras. Og med det så tenker jeg vi bare tar turen tilbake igjen på hotellet i San Diego, og så blir det Vegas neste. Til en liten by for å få litt småbyfølelse i stedet for Vegas, baby! Og vi endte vel med at det gikk ca. $100 i minus til slutt. Totalt så endte jeg vel kanskje opp med å vinne på kasino, men når du gir $100 til noen hjemløse folk, så går du som regel minus da. Fantastisk tid i Vegas, men nå det på tide å dra videre og sørge for at vi får oppleve mest mulig av USA, så er det Merced neste. Da var vi plutselig videre fra det lille stedet Merced, og vi tok turen videre til Yosemite Nasjonalpark, og det er en all right utsikt her. Du kan jo ta en liten titt. Da blir det å bruke dagen på å ta noen bilder og nyte utsikten og gjøre det vi har lyst til før vi fær videre til Sacramento senere i kveld og blir værende der en natt. Og så får vi se hva vi gjør, så blir det kanskje en tur tilbake igjen til San Francisco et par dager før det nærmer seg avreise hjemme igjen, og ja. Så tenker vi bare kjøre litt film og bilder fra Yosemite, og så ses vi i Sacramento. Og for dere som lurer, så er det her da også fjellet som heter El Capitan. Skal vi se nedenfra her da, fra bilen, hvordan det ser ut fra bilen. Dette er da cirka 1000 meter, mellom 900 og 1000 meter, eller et eller annet sånt, jeg har ikke sjekket det ut. Rett opp,
Så vi vurderte å prøve å starte å klatre, men jeg tror vi dropper det. Da blir det mørkt før vi kommer på toppen. Så... Med det så tenker jeg vi sier adieu Yosemite, og så stikker vi litt nordover nå til Sacramento. Og tar en natt der, så får vi se hvor ferden bringer oss videre etter det. Da vi ferdig med Sacra. Og da det... Fikk du satsmitt da? Nei, ingenting. Ingenting. Vi kom i går, dro en tur innom en sånn jokerbutikk for å handle litt vann og bræs. Og så var det kvelden da. Frøs som et helvete. Det var så kaldt, og vi ble jævla skuffet for at det var et dårlig hotell, og så fant vi ut at det var en varmepumpe gjemt bak bordet, så... Ja, den var på oss. Men nå tenker jeg vi bare fær videre til noen outlets på vei til San Francisco igjen, og så er det noen kanelboller nå. Spytte litt og sånn her. Kanelboller, igjen. Kanelboller før vi fær videre til San Fran, så ses vi for de siste dagene i San Fran. And even as far as I will go, I know that you will be by my side. And every challenge that I stumble upon will keep me pointed at the Da var vi plutselig på flyplassen og på vei tilbake til Norge. Det siste dere så på filmen i går var klippet fra basketballkampen vi var på Golden State Warriors mot... Ja, hvem var det mot dette? Det var mot Chicago Bulls, så klart. Veldig fornøyd. Det har vært en meget bra tur, og kan si oss veldig fornøyd med turen. Ja. Og ja, noe annet du har å tilføye? Nei, 10 av 10. 10 av 10? Ja. Topp 3 ting vi gjorde. Fra meg? Ja. Venice Beach. Las Vegas. Og NBA-match. Ja. Og jeg kan jo si meg enig i det, men for å gjøre det litt... For å endre på én ting da, så kan jeg jo si at jeg var veldig fornøyd med Mexico også. Veldig bra dag. Ellers så tenker jeg vi bare kutter den der, og så sier vi bare snakkast i neste oppdatering.